skal ha litt bursdagsfeiring han her nede, men la oss få ut Bjørn Einar nå da, for nå er det så bra. Og Tommy flirer i bakgrunnen, dette synes han er morsomt. Det gjør han, og hvor er romøren? Der har vi han, og hylles til bursdagsbarnet. Og en snowboard han kan kose seg med når hoppsesongen er over. Her har vi romøren og forholdene. De er bra nede i bakken hvis han får klarsignalet nå. 235,5 meter, den nye verdensrekorden. Ja, det er perfekt rekordforhold nå. Ja, utgangen er veldig fin. Så får han luft nedover, og da er det bare å stå på! Han står der! Ja! 240! Fantastisk renn! Fantastisk Bjørn Einar Romøren! Jeg har ikke ord! Ny verdensrekord! To verdensrekorder på samme dag for Romøren! Se her at denne gleden! 239 meter! 239 meter er den nye verdensrekorden på ski! Dette har vi aldri opplevd maken til! Dette finner ikke ord! 239 meter! Hadde verdensrekorden! La dere skien på det her, det er perfekte vindforhold i bakken, og juryen har gitt litt for stor fart, men det her er da tøft. Hadde verdensrekorden i 2 timer og 15 minutter, og klokka 11.35 så tar han den tilbake. 239 meter! Og han står på, her går han høyt, se folkens! Og vi drømmer ikke, Espen Bredesen. Vi opplever dette her, vi sitter her sammen med tusener og millioner ute i Europa og ser den største skifesten noensinne, hadde jeg nær sagt, når det gjelder hopping og gjelder lengder. Ja, det her, men nå tror jeg faktisk ikke det går an å hoppe stort lenger, for at dette her var nok trøkk å lande der nede for Bjørn Einar. Men han er over, og se huet hans dingler der, og han er heldigvis over beina, for kontroll har han ikke helt, tror jeg. Men er det noe som kan ta det? 463 poeng. Ja, da må man hoppe opp imot det med bedre stil. Og Vidølsel gjør seg klar.